Velkommen alle sammen til Bioteknologidagen 2024, hvor Bioteknologirådet oppsummerer og ser både bakover og fremover. Mitt navn er Petter Frost, jeg er direktør i sekretariatet til Bioteknologirådet. Og med meg på scenen så har jeg Marianne Aasen, som er sittende rådsleder, rådet som ble oppnevnt i juni 2023. Ja, og Bioteknologirådet har jo et ganske bredt mandat, og det synes i dagens program. Det spenner fra ambisjoner om å kartlegge alle gener i alle arter på jorden, til å høre om hva syntetisk biologi er for noe. Og så har vi også en politikerdebatt om fosterdiagnostikk i lys av eventuelle endringer knyttet til abortlov. Dette arrangementet det er tilknyttet Norway Life Science Week her i Oslo, og vi nærmer oss snart 100 i salen, og så er det ca. 50 som har meldt seg på det å følge seminaret digitalt. Men før vi griper programmet for i dag, så må vi gjennom den tradisjonelle spåkulen. Det har seg sånn at sekretariatet har en tradisjon om at for hver bioteknik i dag, så spår de fagansvarlige noe som de tror kommer til å skje. Så nå må vi gå gjennom og så hvordan det gikk med spådommene som ble spådd i bioteknologen i 2023. Så da må jeg be hele sekretariatet om å komme på scenen. Så da har jeg med på scenen fiskehelsebiolog Håvard Øyresal Eggestøl, Stine Indreli, selvbiolog, Anne-Marit Ryen, som er samfunnsviter, Eirik Joachim Tranvåg, som er lege, og Mette, som er kommunikasjonssjef og er stand-in for molekylærbiologen vår, Caroline Bianchi Strømme, som er i mammapermisjon. Da skal jeg prøve å snakke så høyt som mulig, sånn at det kanskje høres til og med uten mikrofon. Eirik, spådommen din i 2023 var at genterapier godkjennes, og at vi må utvide nyfødtscreeningen i Norge. Skjedde det? Ja, nei, ikke helt treff. I fjor så ble en genterapi for sykdommen metakromatisk leukodystrofi, MLD, godkjent i Norge. Og samme dag så sendte de søknad om å få det her inn i nyfødtscreeningen. Men en sånn vurdering den tar tid, så den enda ikke formelt tatt inn i nyfødtscreeningen. For det er sånn at dersom man skal lete etter sykdom hos friske barn, så et viktig kriterium at det må finnes en god behandling. Og med genterapier så vil det komme gode behandlinger for tilstander som ikke kan bli kurert eller behandlet tidligere. Men klok av skade så skal jeg senere i ettermiddag kveld spå medisinsk suksess på forskningsfronten og ikke i regulatoriske vurderinger. Så svaret her er nok nei. Anne-Marit, du spådde at Norge for første gang vil godkjenne en fôrressurs fra en GMO-kilde. Hva skjedde? Jo, svaret er ja, det skjedde. En olje til fiskefôr, kalt Aquaterra, ble godkjent i Norge i fjor. Og den er laget av genmodifisert raps. Oljen og fiskefôret må merkes GMO, men ikke fisken som spiser fôret. Og grunnen til at man vil bruke den oljen her er at den er rik på lange omega-3-fettsyrer, som man ellers bare finner i marine ressurser som er begrenset, som for eksempel villfisk. Stine, dette var spådommen din i fjor. Den er både komplisert og sånt. Jeg tror du må forklare. Hva er dette, og hva skjedde? Jo, bakgrunnen her det er at forskere nå lager strukturer som ligner på menneskeembryo, men ikke ved hjelp av eggceller og sædceller, men ved hjelp av stamceller. Og i fjor så spådde jeg at forskerne i løpet av 2023 vil dyrke syntetiske embryo i en kunstig livmor basert på menneskelige stamceller. Og kanskje helt frem til første hjerteslag.
Og her traff vi godt. I løpet av fjoråret så var det flere grupper som publiserte resultater som viser at de nå gjør dette. Og på et årlig møte for verdens stamcelleforskere så fortalte Dr. Jitesh Neopane ved University of Cambridge sitt Gordon Institute at han nå har observert de første hjerteslagene i den stamcellebaserte embryomodellen som han forsker på. Mette, jeg har da lært ganske mye om CRISPR i løpet av det siste halvåret, og Caroline, hun spådde i fjor at det første CRISPR-legemiddel for å behandle mennesker ville bli godkjent i år. Skjedde det? Ja, det skjedde. Her traff Caroline Blink. Like før jul så godkjente både britiske og amerikanske helsemyndigheter en CRISPR-terapi som baserer seg på å bruke genredigering i behandling av blodsykdommene sigdcelleanemi og beta-thalassemi. Og kvinnen på bildet her, Victoria Gray, var den første pasienten som fikk prøve ut denne medisinen og sier at hun nå er symptomfri et par år senere. Men denne behandlingen er veldig kostbar. Den er også veldig avansert. Man må hente ut stamceller, de skal genredigeres, pasienten skal ha cellegift, og så skal disse settes tilbake igjen. Så hvor mange pasienter med disse blodsykdommene som kommer til å få ta nytte av den, det vet jeg ikke. Ordentlig girskifte, Håvard. Du er jo GMO-eksperten vår. Og GMO-reguleringen i Europa er jo kjent for å være den mest restriktive i verden. Likevel så spådde du at 2023 skulle bli året hvor en GMO-dyr ble satt ut i naturen. Skjedde det? Det skjedde ikke, så vidt det var. Så vi på en måte bommet, men ikke... Altså, hør her. I 2023 så ble det levert inn en søknad om å sette ut genmodifisert genetisk steril laks i Norge. Og dette feltforsøket det skulle skje i Matrefjorden utenfor Bergen, som er markert med en liten rød prikk på kartet der. Og planen var å sette det ut i fjor høst. Men på grunn av uklarheter om hva informasjon som skulle være med i søknaden, så ble ikke saken ferdigbehandlet. Og i dag er saken fremdeles under behandling. Og forskerne bak søknaden, de ønsker da å sette ut det første genmodifiserte dyret i Norge og Europa allerede 1. april i år. Dersom de får godkjenningen fra Miljødirektoratet. Genmodifisert laks. Tusen takk til alle sammen. Dere kommer tilbake på scenen litt etter hvert, alle sammen. For ganske nøyaktig 20 år siden så ble det første humane genomprosjektet avsluttet. Da hadde man kartlagt alle genene til mennesket. Det hadde tatt ca. 13 år. Det hadde kostet ca. 3 milliarder dollar den gangen. Vi har noen litt sånn eldre som... Men det har hatt en enorm betydning for forskning og medisinsk behandling. Tenk om vi kunne gjort det samme for alle arter på jorden. For alle gener i alle arter. Hvilket potensial det kunne ha vært. Et sånt prosjekt finnes. Og nå skal Stine ta oss med inn i den verden. Ja, Earth Biogenome Project. Det har også blitt kalt en digital Noas ark. Men der Noah samlet inn to av hver av verdens dyr for å redde dem fra syndefloden, så skal ikke forskerne her samle inn dyr, men de skal samle inn den genetiske oppskriften til verdens arter. Og vi er så heldige at vi har med oss mannen som styrer den norske arken. Han er professor ved Universitetet i Oslo. Han er leder for forskningssenteret Center for Ecological and Evolutionary Synthesis. Og han leder nå også prosjektet Earth Biogenome Nord. Velkommen, Kjetil Jakobsen. Takk for introduksjonen. Ja. I Earth Biogenome Project så skal man altså
samle inn DNA-sekvensen til 1,5 millioner arter. Og hva slags organismer er det vi snakker om da? Ja, da snakker vi om, det hører greit, det høres for meg også, ja, da snakker vi om alle typer organismer, fra encellede organismer, planter, dyr, det vi kaller virveløse dyr, trær, busker, alt. Ikke bakterier, hvis jeg skal spesifisere, og grunnen til det er ganske enkel, og det er at vi klarer ikke artsdefinisjon på bakterier. Vi må kunne definere en art. Men med bakterier så er ikke det begrepet, artsbegrepet er ikke klart. Og noen av disse artene, de lever jo her i Norge, og det er jo de du skal sekvensere. Hvor mange norske arter er det snakk om da? Er det egentlig noen som har en oversikt over alle de norske artene? Veldig godt spørsmål. Det finnes i leksikon 45 000 arter, det er ganske sikkert feil. Det opereres med 75 000 arter i nyere litteratur. Og det jeg tenker er at vi kommer til å oppdage mange nye arter. Og det er spennende i seg selv. Kanskje dette prosjektet vil være med på å oppdage noen nye norske arter? Ja, det er jeg ganske sikker på, og det kan jo til og med tenkes at vi oppdager det vi kaller fagspråket endemiske arter, som altså bare finnes i Norge, selv om det er ikke så mange av de egentlig. Og så sier du da 45 kanskje 1000, eller kanskje 75 000 arter. Det er jo veldig ambisiøst det her. Hvorfor gjør dere det? Ja, hvorfor gjør vi det? Det er et godt spørsmål. Du kan jo si det, det er flere motivasjoner. Og jeg skal ikke stikke under en stol at jeg er forsker, og først og fremst forsker, og jeg er nysgjerrig. Og vi kan finne ut veldig mye basalbiologi som vi ikke kjenner til ved å kjenne den genetiske koden til organismer. Det er noe det ene. Det andre er at jeg er bekymret for tap av biomangfold. I Norge er bekymret for klimaendringene, og vi ser at vi mister arter. Vi ser også at vi ødelegger natur som gjør at vi mister arter. Og i alle fall, om ikke vi kan redde en art ved å ha den genetiske oppskriften, så kan vi i hvert fall forstå mer om arten. Og kanskje vi også kan bruke de genomsekvensene, som vi kaller det for, til å, for det er jo egentlig bare et, det er på en måte et slags atlas, det er den offisielle versjonen. Men så finnes det jo mange varianter av den arten. Og da kan vi sammenligne, når vi har det atlas og oppskriften, så kan vi sammenligne med andre individer. Og så kan vi få informasjon om hvordan populasjonsstruktur og så videre. Så du kan ikke nødvendigvis se utenpå en torsk eller en... Nei, og... Bare at det er den som hører til der, eller... Nei, ikke uten videre, men når det gjelder torsken så har vi jo funnet ut ganske mye, og det er basert på genomet, og der vet vi jo at skreien er fundamentalt genetisk forskjellig fra kysttorsken som lever i samme område. Og skreier er en tilpasning til det å føde, altså ha en, ta til seg føde i Barentshavet og vandre sørover for å gyte. Og det er en bestemt genetikk bak det. Mister vi den genetikken, så mister vi skreien. Da, du har vært inne på grunnleggende biologisk forskning og bevaringsbiologi. Ja, det er mer. Ja, du skriver noe spennende ja. I prosjektbeskrivelsen. Da ja. Sier du at du tror at dette prosjektet også kan bidra til at man får oversikt over noen av naturens verktøy. Ja. Hva mener du med det? Det jeg mener er at i dag har vi jo lært veldig mye fra genomforskningen. CRISPR-Cas ble jo nevnt her. Det kommer jo egentlig fra... bakterier og bakteriofager, som ingen trodde skulle ha noe betydning, praktisk betydning i det hele tatt, men fordi den har genomoppskriften, så forstår vi hva som egentlig foregår. Så muligheten for å lage verktøy og gjøre bioteknologiske framskritt og bidra til å skape verdier, det ligger også i dette. Vi har for eksempel et norsk selskap opp i Tromsø, Arctic Science, de lever av å finne enzymer som er kulletilpasset, fordi det er dyr og ting som holder til opp i nord. Og disse kulletilpasset enzymene, de fungerer ved lav temperatur, men hvis du hever temperaturen, så vil det bli inaktiveret. Så dette brukes i forbindelse med covid-19-testing og også covid-vaksiner.
Så kanskje deler av oppskriften på fremtidens mat og medisiner kan finnes i noen av disse norske artene? Jeg føler meg helt overbevist om det. Det er klart jeg kommer her og skryter av prosjektet, men altså, jeg er veldig overbevist om det. Det ligger et annet aspekt her også, og det er at det er ganske tverrfaglig. Så vi må ha folk som har greie på arter, og folk som kan feltbiologi for å samle disse artene. Vi må ha molekylærbiologer som kan gjøre disse genomene, og så må vi ha statistikere og bioinformatikere for å sette disse tingene sammen og analysere dem. For dette kan ikke du gjøre på egen hånd. Her har du... Nei, og jeg kan nesten ingenting. Det jo alle de flinke folkene som rundt meg som kan alt dette her. Ja, og så hvis du da snakker om du skal sekvensere alt fra bittesmå insekter til kanskje en stor isbjørn. Ja. Så det må jo være noen utfordringer her. Er det noen arter det er vanskelig å få tak i DNA-sekvensen til, eller kanskje vanskelig å få tak i arten? Ja, altså isbjørnen er jo slik at du kan jo ikke bare gå ut og samle inn en isbjørn, men du må jo få ha tillatelse for eksempel til å kunne få tatt en prøve. Og det må jo kanskje samarbeides med for eksempel myndigheten på Svalbard. Da. Men det er jo det er veldig mye forskjellige utfordringer, og det sto ikke klart for meg da vi planla prosjektet. Jeg var ikke klar over hvor mye kunnskap som skal til for å kunne bestemme en insektart, for eksempel. Og hvordan får du tak på en dyphavsfisk uten videre? Og du skal helst ha den så frisk og mulig opp på dekk på båten. Men en ting som vi har opplevd som en fordel, for det finnes et stort europeisk prosjekt også, og der opplever man jo det utfordringen med det å sende prøver, biologiske prøver, mellom land. Det er ikke helt trivielt. Og da må man ha de tillatelsene i orden. Så lenge vi holder oss i Norge, så har vi i hvert fall en liten fordel der. Og noen arter er det kanskje vanskelig å få tak i fordi at de rett og slett er sjeldne. Jeg driver også og følger med på et program som heter Oppsynsmann. Ja. Og der ser vi programleder Bård Tufte Johansen, som er ute med en forsker og er på jakt etter en bitteliten bille som lever på en sjelden blomst, ja, og som kun er kjent fra Norge. Det er, ja, kanskje ikke en art det er veldig lett å få tak i. Nei, det er nok ikke en art som er lett å få tak i, men der er det jo entusiaster, for eksempel. Og det er jo også et poeng her. Folk som er entusiaster og som driver med billeforskning eller billesamling, og folk som er botanikere med denne planten. Så der har vi faktisk vært i kontakt nettopp med de folkene som Bård Tufte Johansen hadde på, og de har sagt ja til at de skal sample blomsten og billen til sommeren. Veldig artig. Helt til slutt, er det noen art som du synes er spesielt gøy å sekvensere? Ja, jeg har så mange favoritter at det er helt vilt. Så vi kan jo si det slik da, at vi er nå i tidlig fase, jeg kaller det første fase av prosjektet, og vi har fått penger fra Forskningsrådet til å gjøre 150 arter. Det er jo ikke mye, det monner jo ikke så veldig. Men vi har jo da lært oss å gjøre dette, og vi kan vise at det går an, og vi kan skalere opp. Det krever jo mer finansiering. Men nå har vi vært i den heldige situasjonen at den kan liksom ta hvilke spennende arter den selv tenker på. En av de jeg ikke kunne dy meg for å ta, det er den som heter niøye. Og det er en slags fisk som suger seg fast til annen fisk, og så spiser de opp indra. Jeg kunne ikke dy meg, for den gjør så mye rart. Jeg må jo bare ta den. Så du liker monsteren? Ja, det er monster, og det er så veldig stilig på bilder, så den ser jo helt sånn alien ut i munnen da. Men det er jo andre ting også. Vi har akkurat fått inn, og vi har fått den inn i labben også, så den klarer seg fint på laboratoriet vårt. Maurløve, vet dere hva det er? Maurløve, det er et insekt, et lite insekt. Så stort som sånn. Og det er larven som er den maurløven, eller så blir den til en liten fluelignende sak når den blir voksen. Men den maurløven, og jeg kunne ikke dy meg, fordi når jeg var guttunge, så vet jeg at foreldrene mine leste Mumitrollet for meg. Og der var det tegning fra Tove Jansson. Fantastisk tegning, skikkelig skummel da jeg var 7 år, og så den tegningen av maurløva som skulle angripe Mumitrollet. Og så tenkte jeg, den må vi ta. Men det er mye annet også vi har gjort, og vi har artige planter, vi har gjort såkalt bergdronning eller bergfru som en nasjonalplante, vi har gjort fossekall, vi gjør noe gaupe som vi akkurat har fått inn i, og vi hadde også et
veldig hyggelig jaktlag, så vi har fått elg nå jakta var her og sånne ting. Så du må liksom engasjere veldig mange forskjellige folk da, for å få tak i det du trenger. Det blir veldig spennende å følge med på også fremover. Tusen takk til deg, Kjetil Jakobsen. Takk. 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 Et av målene med Earth by Genome Project Nord er, som vi hører, å få oversikt over naturens egne verktøy. Sånn at vi også kan bruke noen av de løsningene som naturen har skapt, for å løse problemer kanskje for oss mennesker. Men tenk hvis vi kunne gå lenger enn det. Tenk hvis vi rett og slett kunne lage helt ny biologi fra bunnen av. Og det skal dere snakke mer om, biolog Håvard Øresland Eggestøl. Ja, det skal vi gjøre, for vi skal nemlig snakke om syntetisk biologi. Et ungt fagfelt hvor vi ser et riss av en teknologi som lar oss lage ny biologi som naturen aldri har sett før. En teknologi som gjør det mulig å bygge med livets Lego. Denne teknologien eller vitenskapen har sin opprinnelse i avansert genteknologi, men får stadig innslag av andre teknologier, blant annet kunstig intelligens. Med oss til å fortelle om denne fascinerende verden, har vi med oss professor i syntetisk biologi og nestleder av Bioteknologirådet, Trygve Brautaset, og lege, KI-ekspert, forfatter av boken Kunstig intelligens redder liv, og medlem av Bioteknologirådet, Ishita Barua. Velkommen opp. Først, Trygve, hva er syntetisk biologi? Ja, det er syntetisk biologi. Det er, jeg bruker å si at det finnes en visjon, eller en litt kongstanke bak det, og så finnes det en realitet. Og hvis du tenker visjonen syntetisk biologi, så handler det om å ta i bruk de mest avanserte former for genteknologi, kombinert med et litt ny måte å betrakte natur og genetikk på. Det man ser for seg er at gener er komponenter med helt presise funksjoner, med egenskaper som er helt definert. Og her kommer da den Lego-analogien som du nevnte inn. Ved da å sette sammen gener fra ulike opprinnelser, så kan man bygge helt nye funksjoner. Det kan være nye funksjoner inn i eksisterende celler, for eksempel i mikroorganismer. Det kan være også å bygge små nanomaskiner som gjør bestemte operasjoner. Og også på sikt kanskje å bygge helt nye organismer. Syntetisk biologi startet i bakterier, er vel stort sett der det foregår, men sånn som teknologien utvikler seg, så beveger man seg nå oppover i hierarkiet. Bare for å fullføre det. Det med helt definerte funksjoner er jo da en overdrivelse, men syntetisk biologi har bringt feltet veldig langt fremover i forhold til det og kun mye bedre designe det vi lager med da de funksjonene vi ønsker å uttrykke. Er det i dag mulig å lage liv? Altså, kan du lage en organisme på labben som naturen aldri har sett før? Ja, altså todelt er spørsmålet ditt. Du kan lage, eller du kan endre organismer til noe som ikke finnes i naturen, men det er for så vidt ikke noe nytt. Men å lage nytt liv, det kan vi ikke gjøre. Amerikanske forskere for 15 år siden, de ville hevde at de hadde laget syntetisk liv på laboratoriet. Men forskerverdenen var ikke med på det, men det de gjorde var like fullt veldig imponerende og åpnet opp mulighetsvinduet i syntetisk biologi. Det de gjorde var rett og slett å lage et helt bakteriekromosom syntetisk, tegnet på computeren, laget det syntetisk, puttet det inn i en levende bakterie og fikk det til å ta over den. Så det åpner jo perspektivene på hva som er mulig å gjøre, men det er fortsatt en organisk, levende organisme, så at man har laget liv, der er man fortsatt ikke ennå. Mm. Men du snakket litt i sted om at det er noe med maskiner her også. Altså, kan du fortelle oss litt om grensedragningen her mellom organismer og maskiner?
Ja, vi kaller det molekylære maskiner eller nanomaskiner, og en annen grein av syntetisk biologi, de prøver da rett og slett å lage, er det mulig å lage noe som er innenfor definisjonen syntetisk liv ved å bygge det opp av komponenter som er ikke-organisk materiale. Det man har fått til i dag, det er å lage små molekylære maskiner som kan ta inn råmaterialet, gjøre en form for metabolisme og spytte ut. Man tenker at dette kan brukes for eksempel innenfor opprydding av giftstoffer. Men jeg tror det store problemet man ikke klarer å løse, hvertfall på lang sikt, det er det at for at det skal kalles levende liv, så må det også kunne replikere, altså kopiere opp seg selv, formere seg. Og der tror jeg, ser jeg ikke noen gode løsninger i nær fremtid. Mm. Det er spennende å følge med. Men hvis vi skal ta oss og konsentrere oss litt videre her i samtalen om DNA-basert liv, tenker jeg. Og hvis vi skal lage DNA-basert liv helt fra bunnen av, så er det ikke tilstrekkelig å bare sette sammen legoklossene eller genene. De må vi lage selv. Og her så har kunstig intelligens nylig gitt et viktig bidrag med en algoritme som kalles for AlphaFold. Den ble blant annet kåret til Nature's Method of the Year i 2021. Ishita, du kan jo en del om kunstig intelligens. Kan du fortelle oss litt om hva AlphaFold er for noe? AlphaFold er, det burde vært mye mer kjent, men det er et veldig intelligent dataprogram som er laget av DeepMind, som igjen er kjøpt opp av Google, som ble kåret, sånn som du sa, til årets vitenskapelige gjennombrudd, både av Nature, men også av tidsskriftet Science. Det er tilbake i 2021. Det AlphaFold kan gjøre, som er dette kunstig intelligente verktøyet, er at det kan forutsi den tredimensionale formen til proteinene. Og dette har vært et problem som man har slitt med å løse. Kan referere til det som en av biologiens hellige graler. Vi har slitt med å løse dette her i over 50 år. Så kan man si at hvorfor har man ikke bare tatt et mikroskop og prøvd å se? Det har ikke fungert. Vi har ikke klart å regne oss frem til det heller. Så vi har slitt med å skjønne hvordan disse proteinene ser ut i sin tredimensionale form. Og det betyr at vi ikke har klart å bruke den kunnskapen til å lage de legemidlene som er nødvendige når en sykdom eller et problem oppstår som følge av feilfolding i proteinene. For eksempel ved Alzheimers sykdom så har du proteinfolding som har gått galt og som hoper seg opp i hjernen. Det du kan gjøre med AlphaFold i fremtiden er at du lager de medisinene som trengs for å unngå at de proteinene folder seg feil. Så da vet du hvordan det ser ut. Det er litt sånn som legoklosser, det er ikke bare noe du har tegnet. Det er ikke en legokloss du har i todimensional form på et papir, men du ser den nå for deg. Og da vet du akkurat hvordan du må designe legemidlene for at det skal klaffe. Så det er egentlig AlphaFold forklart enkelt. Ja. Jeg tror det er flere av oss som har lyst til å hukke tak i deg etterpå og kanskje få en litt mer kjøtt på beinet. Men kunstig intelligens, det bidrar også inn i syntetisk biologi på andre måter. Kan du også dra oss litt igjennom det? Det som er at det, som følge av AlphaFold så fikk vi også noe som heter AlphaMissense. Den fikk vi i fjor i høsten 2023, så kom på en måte oppfølgeren til dette her. Det er et nytt verktøy som også bør få omtale som et av de virkelig store gjennombruddene, både innenfor kunstig intelligens, men også hvordan vi ser at kunstig intelligens påvirker biologien. Og dette er et verktøy som kan finne punktmutasjoner i DNA. Så hvis man ser på DNA som en setning med mange bokstaver, så vil AlphaMissense, som dette verktøyet heter, være i stand til å finne den bokstaven som har endret seg, og som gir en ny mening i en setning, i en genetisk setning. Så dette kan jo få store konsekvenser. Jeg glemte å si innledningsvis at hele poenget med proteiner er jo at det er livets byggeklosser. Sånn at hvis du vet hvordan proteinene ser ut, så vet du også hva funksjonen til proteinene er. Derfor er det så viktig at vi nå har fått hele to verktøy som kan hjelpe oss med nettopp dette med syntetisk biologi. For du er nødt til å kunne vite hvordan proteiner ser ut, og så er du nødt til å vite hvordan det ser ut når det går galt, altså når det oppstår en mutasjon. Mutasjon, det er jo egentlig, altså det er jo en feil, det er en genetisk feil som har oppstått. Så det at du klarer å knipe det ved hjelp av maskinlæringsmodeller, altså kunstig intelligente verktøy, det er et kjempestort bidrag i biologien.
Ok, så da forstår vi litt mer om hva kunstig intelligens kan bidra til her. Men tilbake til Lego-klassen våre, Trygve. Hvordan påvirker AlphaFold mulighetene våre for å lage nye gener med nye egenskaper fra bøyene? Ja, altså, AlphaFold er en kjemperevolusjon, og altså, det er mye vi kan gjøre med syntetisk biologi, men vi prøver å bruke det til noe fornuftig. I dag så kan du lage mikroorganismer som bryter ned oljesøl, som sporer opp miljøgifter og bryter dem ned, som lager biodrivstoff fra råmaterialer som vi ikke har bruk for, som lager nye antibiotika og nye medisiner. Det som det at det her gjøres så eksperimentelt, og det er veldig mye prøving og feiling. Og med de verktøyene som kommer nå, så vil man redusere så mye prøving og feiling, fordi vi har verktøy som gir oss mye mer i stand til å kunne forutsi hvordan vi skal gjøre syntetisk biologi. AlphaFold, altså det problemet med proteinfolding, det har vært på en måte en av de største biologiske gåtene som forskere har jobbet med veldig lenge, og potensialet for å løse det har vært kjent veldig lenge før det her kom som en revolusjon. Med AlphaFold så kan vi også se for oss at vi trenger ikke å se ut i naturen etter enzymer som vi kan ta i bruk. Vi kan tenke hva slags funksjon ønsker vi at et enzym potensielt skulle ha. Og så kan vi gå på computeren og skrive sekvensen, bruke AlphaFold til å lage proteinet, og så kan vi drive og mutere det og trimme det fram og tilbake. Og når vi da har et enzym som ser ut som det er det vi skal ha, så syntetiserer vi genet og produserer en bakterie. Så det er helt klart en revolusjon innenfor syntetisk biologi, og den har bare så vidt startet AlphaFold kom vel for 2 år siden, cirka. Vi er i en situasjon hvor vi klarer å finne frem verktøyene. Vi har hele verktøykassen, kan vi si, før vi ser effekten av det. Det er som å ha alle jaktredskapene, så har du egentlig ikke jaktet. Så vi er der hvor vi står på terskelen til også å utvikle legemidler. Så det kommer senere. Det er egentlig en veldig heldig situasjon å være i, at du har så mange gode verktøy. Nå begynner på en måte det kappløpet om å finne frem til de legemidlene, for eksempel. Dette går jo mer inn i klinisk medisin. For eksempel da, hvordan bruker du AlphaFold og AlphaMissen til å lage kreftmedisiner, til å lage medisiner for ALS. Alle disse alvorlige sykdommene som vi til nå ikke har hatt gode nok verktøy til å finne ut av. Mm. Ja, da er vi jo... Da er dere veldig tett på det, så neste spørsmål på kortet mitt her. Det passer veldig fint. Og vi har jo snakket nå om syntetisk biologi og kunstig intelligens, så det er jo 2 teknologier som på en måte... nærmer seg hverandre. Men vi kunne jo også snakket om andre teknologier som programmering, nanoteknologi, genredigering. Så hva er det dere ser for dere at fremtiden kan bringe? Vi kan ta først et 5-årsperspektiv, og så beveger oss vi litt videre etterpå. Ja, jeg kan jo starte, men jeg er jo veldig opptatt av dere der med, altså sånn som vi jobber når det gjelder bruk av genteknologi, så er det jo å predikere hva du skal gjøre, og så er det å teste på laboratoriet, som tar veldig lang tid, og så går det ofte galt, så må du tilbake igjen. Jeg tror at nå har vi modeller som kan forutsi enzymene sin struktur, mer eller mindre 100%. Det neste nivået nå, det er jo, og bruk kunstig intelligens til å modellere hele cellene med alle dens funksjoner. Alle enzymene, de spiller sammen, metabolisme, biokjemiske spor og så videre. Man har kommet ganske langt på det området, og det er jo det kartet man ønsker å gå inn i når man skal lage helt nye funksjoner i andre organismer. Og der tror jeg at vi har ikke sett helt starten på det, men der tror jeg kunstig intelligens vil komme til å spille en betydelig rolle, ikke i lang fremtid, men i nær fremtid. Mm. Hva tenker du, Shita? Hva er det som ligger på bordet en 5 år frem i tid? For kunstig intelligens generelt, eller for syntetisk biologi? Det jeg tenker innenfor de neste 5 og 10 årene, så tror jeg at vi kommer til å se at flere verktøy kommer på plass. Så at nå har vi fått store språkmodeller. Du kan anse egentlig AlphaFold for å være en proteinspråkmodell. Sånn at jeg tror at vi får raffinerte verktøy stadig vekk, med kortere og kortere mellomrom. Sånn at det som kommer til å ta lang tid, det er å gjøre disse kliniske studiene som viser at medikamentene vi finner og på en måte klarer å se for oss, hvordan kan de bli trygge? Det er det som kommer til å ta lang tid. Så jeg tror ikke vi skal bli så utålmodige på hvorfor har vi ikke fått det i dag? Hvorfor er det ikke kommersielt tilgjengelig? Det er den prosessen som kommer til å ta lang tid. Men verktøyene, de kommer stadig vekk til å bli raskere, bedre og få bedre regnekraft. Så det tror jeg både i et 5- og 10-15 års perspektiv kommer til å utvikle seg mye mer. Ja. Så først verktøy, så etterpå
så blir det kanskje tilgjengelige medisiner. Har du en tanke om hvilke type sykdommer som den kommer til å gå etter først? Jeg tror at vi kommer til å finne noen veldig gode medikamenter for ulike typer kreft, for eksempel hepatocellulær, altså leverkreft. Der er det et ganske sånn lovende inhibitor som er blitt funnet av AlphaFold, og den har kommet ganske langt, så der tror jeg det er kanskje min beste gjetning i tillegg til Alzheimers sykdom. Hva tenker du, Trygve, er liksom det første syntetisk biologi kommer til å bidra med inn i industriell bioteknologi, eller? Ja, altså, vi har allerede, der har jo allerede syntetisk biologi gjort sine bidrag, men det neste store, jeg tenker at det har jo skjedd store ting nå etter en stillestans på det med å bruke sett sammen i teknologien her til å finne nye antibiotika. Det er et felt jeg har vært innenfor det selv, der man hadde store forventninger utover 2000-tallet. Det visste seg vanskelig å finne nye, helt nye antibiotika, men nå ser man at man kan bruke, sette sammen de teknologiene her til å utvikle helt nye antibiotika, og det trenger vi. Tusen takk til Trygve Brautaset og Ishita Barua for noen spennende innsikter om hvordan vi kan bygge med livets legoklosser. Takk. Syntetisk biologi og kunstig intelligens er flerbruksteknologier som kan brukes til nyttige ting som legemidler, men også farlige ting som våpen. En kunstig intelligent algoritme utviklet for å finne legemidler ble enkelt endret til å finne giftstoffer i stedet. De giftstoffene de var egnet for kjemiske våpen. Dette ble utført av et lite legemiddelselskap i Europa i forbindelse med en sikkerhetskonferanse, hvor de hadde blitt utfordret til å finne ut av hva teknologien kan gjøre i gale hender. På 6 timer ble det generert 40 000 nye digitale giftstoffer, hvorav flere av de var giftigere enn VX, et av de mest potente kjemiske våpen vi kjenner til. Og som forfatterne skrev i artikkelen, «We can easily erase the thousands of molecules we created, but we cannot delete the knowledge of how to recreate them.» Men dette er problemer som egentlig har fulgt bioteknologien en god stund allerede. Min kollega og statsviter Anne-Marit Ryen skal lede oss gjennom neste post på programmet «Biologiske våpen og trusler». Biologiske våpen er levende organismer som virus og bakterier brukt som våpen. Og biologiske våpen er ikke noe nytt fenomen. Eksempler fra historien har blant annet vært forsøk på spredning av kolera og tyfus under 2. verdenskrig, eller den mongolske hær som sprer pestbefengte lik på 1300-tallet. Men for å fortelle oss om nye biologiske trusler, så har vi invitert Tone Bjordal Johansen, seniorforsker ved Avdeling for smittevern og beredskap ved Folkehelseinstituttet. Velkommen opp. Og Dag Hareide, samfunnsdebattant og forfatter. Tone, flere norske institusjoner er med i det pågående EU-prosjektet Joint Action Terror. Målet med prosjektet er jo å styrke Europas beredskap og samarbeid når biologiske og kjemiske trusler skal håndteres. Hva er de nye truslene som dere har sett på? Ja, vi har sett på dette med risiko med syntetisk biologi og dual use. Vi har akkurat hørt masse om alt det positive man kan få med syntetisk biologi. Vi har akkurat hørt masse om alt det positive man kan utvikle og bruke syntetisk biologi til. Men vi har da sett på risiko med dual use. Altså at denne teknologien som nå er utviklet med gode hensikter kan misbrukes. Og vi er jo mest opptatt av i dette prosjektet bakterier og virus, som kan ha et stort skadepotensial. Så syntetisk biologi kan jo for eksempel brukes til å lage mikroorganismer som er endret eller helt nye, og som kan gi
mer alvorlig sykdom eller være mer smittsom enn det man har sett før. Et eksempel kan være en ny og forbedret variant av spanskesyken, for eksempel, som herjet etter Første verdenskrig. Så dette har vi da gjort en systematisk litteraturgjennomgang på. Mm. Og det ser at utvikling innenfor flere felt har jo betydning for trusselbildet. Så hva nytt innenfor ulike felt? Ja, vi har sett på mange forskjellige ting. Blant annet dette med helgenomsekvensering, som jo er en metode som ligger på en måte til grunn for veldig mye av den kunnskapen man har. Det er en metode der man sammenligner arvematerialet til organismer, da, i vårt tilfelle bakterier og virus. Og det brukes helt rutinemessig nå i diagnostikk og forskning. Og så publiseres jo disse dataene og legges tilgjengelige åpne databaser. Og selv om det er jo veldig nyttig informasjon, så kan det jo også misbrukes av aktører som kan hente ut den informasjonen hvis de vil lage da farlige mikroorganismer. Så det er jo en pågående etisk diskusjon om hva som er greit å publisere og hva som man ikke burde publisere. Og de vitenskapelige tidsskriftene stiller veldig ofte et krav om at hvis man skal publisere noe, så skal man også legge ut gensekvensene til de mikroorganismene man skriver om. Og den dataen da, som ligger der ute, den kan man jo da bruke når man skal lage noe syntetisk. Man kan hente ut informasjon der, og så kan man bestille på nettet via firmaer som produserer sånne biter, hente ut det man trenger til det man skal lage. Og disse firmaene, mange av de er veldig ansvarlige og gjør en faktisk kontroll av de bestillingene som blir gjort, men det er ingen krav til det. Så det er også en pågående debatt om hva som kreves for å vurdere om de som bestiller faktisk har ærlige hensikter. Og for å komplisere bildet så kan man jo nå kjøpe sine egne desktop-DNA-printere, sånn at man kan skrive ut sine egne sekvenser. Så kommer jo da kunstig intelligens, som vi også hørte her, som en sånn ekstra faktor som gjør det enda mye lettere å koble all denne kunnskapen. Mm. Og CRISPR er jo også et nyttig verktøy, men det kan også misbrukes. Ja, det kan det jo. Vi har jo hørt litt om CRISPR. Det er en av de teknologiene vi har sett på. Det er jo et sånt klipp- og limverktøy som ganske presis kan ta ut en genbit, og så kan man sette inn en annen. Og vi har jo da sett på i vår litteraturgjennomgang hvordan man har brukt blant annet dette verktøyet og annen syntetisk biologi, og vi fant ingen eksempler på at noen har faktisk brukt det til bioterror. Det fant vi ikke. Men vi fant jo at forskere har laget ulike høypatogene, altså farlige mikroorganismer. Vi har ulike eksempler på det. Et eksempel som i seg selv ikke er farlig er forskere som publiserte hvordan man lager hestekoppevirus. Det er ikke så farlig for mennesker, men det som er farlig er at det beskriver hvordan du kan lage koppevirus. Det er kjempefarlig for mennesker og er en sykdom som var utbredt før, men som nå er utrydda på grunn av vaksine. Andre eksempler er at man har laget kunstig ebolavirus, antibiotikaresistente pestbakterier, og så videre. Så vi ser mange eksempler på hva som er mulig med teknologien. Mm. Så hvorfor mener du at det prosjektet her er viktig? Ja, vi mener jo at dette er et viktig prosjekt. Det er egentlig et av veldig mange internasjonale initiativer som pågår nå, og som kanskje har blitt ekstra aktuelle på grunn av covid-19-pandemien. Den pandemien viste jo virkelig hvor store samfunnsmessige konsekvenser en pandemi kan ha. Det lammet jo hele samfunnet, veldig mange syke, men også alt det som fulgte med. Og så i tillegg så har det vært en debatt om hvordan dette viruset oppstod. Kom det fra marked i Wuhan, fra dyr? Var det naturlig smitte? Kom det som et uhell fra laboratoriet der? Eller kom det faktisk som et syntetisk virus som noen hadde tuklet med inn på laboratoriet? Og det er det veldig mange som har undersøkt, og det er fortsatt egentlig ikke helt to streker under svaret på det. Mm. Og Dag Hareide, du har jo skrevet boka «Menneske og teknomaktene». Hvorfor mener du at det er viktig at vi snakker om biovåpen?
Ja, du ga noen gode grunner. Jeg kikket på klokka nå, nå den 1916 eller 17. Da brøt ut en epidemi i 1917, altså spanske syken. Drepte antagelig 50 millioner mennesker, langt flere enn Første verdenskrig. Og på begynnelsen av 2000-tallet så var det noen som gjenskapte det viruset og offentliggjorde det i et tidsskrift. Og det du illustrerte, det er farlig. Det er det, ved siden av atomvåpen det verste våpen vi har. Ja, så hvor reell mener du trusselen ja, er? Ja, det er det annet da, fordi ja. Vi har ikke så veldig mange eksempler på biologisk krig, men NB, når vet vi at det har blitt satt ut? Ikke sant? Altså i cyberkrig så vet vi jo ikke hvor det kommer fra, men her vet vi ikke engang om det er en villet handling. Så det er liksom noe vi skal være oppmerksom på i fremtiden. Jeg vet at det finnes for eksempel innenfor NATO, så sendes de hemmelig ut fra på disse, hvor de prøver å undersøke var dette satt ut eller var det ikke, men det holder de for seg selv. Så det er liksom en sånn greie der. Men det er jo få eksempler da, altså, og det har gjort at vi liksom tar det litt rolig, og det er to grunner til det. Det ene er at det er vanskelig å lage, eller kanskje var vanskelig å lage. Fordi det er levende stoff, å lage det, lagre det, frakte det, og ikke minst spre det eller bevepne det, er vanskelig. Men det andre er jo at det rammer jo blindt, ikke sant? Altså viruset tar ikke hensyn til flagget på soldatjakka. Det tar ikke hensyn til om du har en soldatjakke engang, ikke sant? Så da kan det ramme hvem som helst. Men nå har altså dere snakket om i forrige, og du snakket om, gjennombrudd i vårt århundre som har svekket begge de to grunnene til at det ikke skjer. Og dere har forklart hvor mye lettere det er med CRISPR, med syntetisk biologi og lagre det. Det har fått nye lagringsmetoder også. Og vi har fått ting som kan spre det lettere, droner, nanoboter, ikke sant? Vi har 3D-printing. Altså det er så mange, og ikke minst kunstig intelligens, har gjort dette farlig lett. Det er blitt lettere, raskere, billigere og mange flere som kan gjøre det. Og det er sånn at det er sånn do-it-yourself-bevegelser rundt i verden, altså hvor gymnasiaster driver og opererer på kjøkkenbordet med ting. Så han George Church, som en del av dere kjenner, en kjent biolog i Boston, han sier i all verden, altså vi krever jo at de skal ha sertifikat for å kjøre bil. Men her holder de på med noe som er mye farligere uten at det offentlige, liksom, krever at de skal opplæres i det, eller liksom klareres for det. Så det er en situasjon, og dette er det mange rapporter på. Vi er en helt annen situasjon i forhold til biologiske våpen nå, i vårt århundre, enn vi var i det forrige. Mm. Men det er jo bred internasjonal enighet blant stater om at biologiske våpen skal vi jo ikke bruke. Men du har jo ment at det er ikke nok. Nei, det har jo vist seg det, og det er det kanskje, altså biologiske våpen var jo det første våpentypen som ble totalt forbudt. Og nå er så å si alle landene har ratifisert det. Og den neste var kjemiske våpen. Og det er litt forunderlig hvor forskjellig kapasitet vi har på de to områdene. Altså organet for kjemiske våpen har 500 ansatte i Nederland. De fikk fredsprisen i 2013. De inspiserer rundt omkring og kan stille til og med opp i krigsområder og sjekke ut ting. Og de har ødelagt store lager av kjemiske våpen i masse land. Altså de har en stor kapasitet, de har en forskningsvirksomhet. Biologiske våpen innenfor et tilsvarende system har 4 ansatte, som stort sett bare greier å lage en konferanse en gang i året hvor statene møtes. Og så er det ikke helt umulig det som skjer der da. Altså i 2022 så begynte det liksom å bli litt liv i det. Det har faktisk, fordi man begynte å beskylde hverandre, og både USA og Russland har jo nå påstått at den andre har nye biologiske programmer. Og så ble det laget en gruppe, og USA gikk tilbake på det. De har jo ment at det ikke skal gjøres inspeksjon, altså verification som det heter. Og sa nå at vi kan snakke om det. Men i fjor ble det sånn helt spolert, og det var Russlands skyld i all hovedsak, for de gjorde det umulig, altså de ble ikke enige om dagsordenen engang. Og de kastet ut alle frivillige organisasjoner og så videre. Så det er et organ som er ganske lammet, men ikke helt uten betydning.
Og så har de ikke så mye annet, det er verdens helseorganisasjon, men de har egentlig ikke, de har tak i hvordan det skal begrenses, men ikke hvordan det skal hindres. Altså det er jo kolossalt mye mer effektivt å hindre at det oppstår, ikke sant? At det ikke lekker fra laboratorier, at det ikke lages av våpen, og for den saks skyld at det ikke kommer fra det ville dyr, men det er en mye større tema. Så vi er gode på å begrense det, men ikke til å hindre at det oppstår. Og hvem skal gjøre det? Altså, generalsekretæren har en egen mekanisme, da. Så han er i FN, han er den eneste som faktisk kan gripe inn på vegne av verdenssamfunnet. Men du er jo også bekymret for, altså det her snakker om bevisst bruk av biologiske våpen, som Tone snakket om, ja. Men du er jo også redd for at uheld kan skje i høysikkerhetslaboratorier da, i verden. Ja, vi har mer enn 60 sånn nivå 4 høysikkerhetslaboratorier som opererer med skikkelig farlige virus, også sånn som vi ikke har noe vaksine mot, ikke sant? På 5 kontinenter. Og det finnes jo ikke noe system, ikke engang noe skikkelig sikkerhetssystem. De er ikke medlem av liksom, internasjonale organisasjoner som følger opp dette, så det er en situasjon. Og jeg tenker på mange måter at det å hindre våpen og det å hindre uheld er egentlig mye av samme jobben. Altså det er å følge opp. Og det er noe ganske overkommelig egentlig, at vi skal kunne ha tak i det. Og jeg tror liksom, håpet mitt er at vi må være enige om å unngå det verste. Ikke sant? På tvers av det voldsomme skillelinjen vi har i verden i dag, krig og kriser, at det er noe som Putin og Biden og Xi kan bli enige om. Vi vil jo ikke ha en biologisk krig, ikke sant? Så det å samles mot det verste, det er jo noe som kan skape. Men det jeg tror vi virkelig trenger, det er entusiaster, var det ikke det du trengte for å få peiling på arter også? Altså, vi har sett for eksempel vært i stand til å stoppe helt andre våpentyper, da, men sånn som landminer og klaseammunisjon. Og Norge var veldig viktig for klaseammunisjon. Da var det faktisk små nasjoner og frivillige organisasjoner som gikk foran. Fordi det FN-systemene, der skulle alle være enige, så det var noen som måtte gå foran. Jeg tror vi trenger det samme her. Vi trenger entusiasme, vi trenger frivillige organisasjoner, vi trenger et Norge som virkelig bryr seg om det, og ikke bare liksom sitter stille og hører på hva som skjer i Genève. Og Tone, dere har jo også sett på det med altså, sikkerheten på disse nivå 4-labbene, og en sånn rapport som utgis. Ja, vi har også sett på denne rapporten fra Global Biolab, som det heter, og det. Vi er veldig enige i det som beskrives, at det popper opp stadig flere sånne laboratorier, veldig mye forskning som pågår, og at sikkerhetskravene da, i de ulike landene er i hvert fall veldig forskjellige. Mange har ikke så strenge krav, og at uheld er veldig viktig å forebygge, så der er det behov for mer internasjonalt regelverk. Og hva tenker du, Tone, om altså utfordringer knyttet til å forebygge eventuelle bioterrorhendelser? Det er ikke rett frem alltid. Det er ikke rett frem. Og hvis man tenker kanskje mest på dette rundt syntetisk biologi og dual use igjen, da, men dette med teknologien, så det er jo veldig vanskelig å forberede seg på det ukjente, ikke sant? Det man ikke vet hva som kommer. Vi tenker at rundt dette med syntetisk biologi så trengs det nok noe regelverk, og et regelverk er jo virkningsfullt, særlig hvis det er internasjonalt harmonisert. Men så er det at du vil jo ikke ødelegge for den der utrolig viktige forskningen som pågår med å utvikle legemidler og kurere kreft og lage vaksiner. Det vil man jo absolutt ikke, så man må prøve å finne den balansen da. Så det er nok vanskelig. Og på den andre siden så kan man jo øke kunnskapen og oppmerksomheten rundt tema, sånn at de som jobber med denne typen teknologi er oppmerksomme på også på risikoen, og dette med hva de publiserer, hva som kan legges ut åpent, og hva man kan jobbe med som kanskje kan ha også negative effekter. Og dette er man egentlig ganske vant til å tenke på rundt genmodifiserte organismer, så det blir jo mye av det samme at man hele tiden må tenke på de etiske aspektene. Og da er det viktig å inkludere ikke bare forskere, men liksom hele kjeden fra studenter, forskere, industri, de som jobber innen helse.
Så det tenker vi viktig. Og så det viktig med god beredskap i helsevesenet, med god overvåkning av smittestoffer, sånn at man kan følge med på hva som skjer, og så god diagnostikk, gode laboratorier. Så i det prosjektet jeg med, da, så skal vi nå fremover bruke den litteraturgjennomgangen vår, og så skal vi gjøre en risikovurdering, og så skal vi prøve å gi noen anbefalinger til EU om hva vi mener fornuftige tiltak for å redusere risiko da, for misbruk med denne teknologien. Mm. Og vi gleder oss til å følge det prosjektet videre. Men Dag, hva det du mener at vi bør gjøre for å redusere risikoen da, for altså en epidemi, pandemi? Altså det var en ting jeg glemte å si når jeg snakket om teknologisk fremsteg, og det var jo altså, muligheten for såkalt etniske biovåpen. Mm. At du kan målrette inn mot bestemte typer gener og så videre, ikke sant? Eller trekk. Det ikke, altså, Sør-Afrika prøvde jo, de skulle minske fruktbarheten hos svarte kvinner, de lyktes ikke. Men nå har vi dette genomet, og plutselig vi i en situasjon. Og det, altså, det amerikanske hemmelige tjenester erklært i 2016 at genredigering og genom er en nasjonal sikkerhetsrisiko. Og når vi leverer fra oss tester, for eksempel sånne prenatale tester, så plukkes de opp, for eksempel av den som plukker opp allermest, det den kinesiske BGI. BGI, ja. I millionvis. Hva bruker de det til? Ikke sant? Så det jeg synes det viktig å se at plutselig har dette blitt et mulig våpen, for at du kan sikte inn, og at da ikke bare at du kan unngå at det treffer dine, men at det treffer noen andre, og da det plutselig mye mer relevant å bruke. Men det aller viktigste er jo den smitten som kommer fra dyr. For omtrent alle pandemier, og 70% av epidemier er zoonoser, ikke sant? Det smittet på et eller annet, gjerne flere ledd, og så det der, ikke sant? Hva gjør vi med det, og hva årsaken til det? Og det to hovedårsaker, det en veldig flott rapport av Naturpanel om det der. Det det at vi fortsetter å invadere de vilde dyrenes leveområder. Og dermed, og det kommer vi litt for nær, flaggemus og andre typer pattedyr og fugler. Og så hopper det over, disse virusene. Og det andre hvordan vi handler med dyr, vilde dyr, og mishandler dem. Og dette jo dyp naturvern. Det en visjon om en helse som ikke bare handler om oss, men som handler om dyr, som handler om miljøet. One health, som den bevegelsen heter. Mm. Det den store jobben. Ja. Ja. Det andre med laboratoriene, det håndterlig. Tusen takk til begge to for at dere kom her for å informere oss, og prøve at vi skaper mer debatt om det temaet her, som veldig viktig at vi får fram mer i den offentlige debatten. Så tusen takk til Tone Bjørdal Johansen og Dag Hareide. Min kollega Mette Risa, kommunikasjonssjefen vår, skal nå lede oss gjennom neste post i programmet. Ja, fra syntetisk biologi og biotrusler så skal vi snakke om noe helt annet. Vi skal snakke om fosterdiagnostikk, og vi skal snakke om abort. Etter bioteknologiforliket i 2020 så ble fosterdiagnostikk tilgjengelig for alle gravide i Norge. Og i fjor, like før jul, så kom abortutvalget med sitt forslag til en ny abortlov. Hvordan de to tingene henger sammen, det skal vi se nærmere på nå. Og for å snakke om dette, så skal jeg få med meg leder i abortutvalget, Kari Sønderland, som også er medlem i Bioteknikerådet, og min kollega fra Bioteknikerådet, Eirik Joachim Tranvåg, som er lege. Og Kari, helt innledningsvis, hvordan har moderne fosterdiagnostikk påvirket abortdebatten? Ja, altså, abort har jo historisk sett i stor grad dreier seg om uønsket svangerskap. Men nå handler det jo også i større grad om ønsket svangerskap. De ønsker inntil i dag for å avdekke en sykdom eller et avvik. Og disse avvikene
de har vi funnet gjennom moderne fosterdiagnostikk. Det har skjedd en enorm utvikling her. Og det er slik at i 1976 så var mindre enn 1% av abortene, eller nemndsbehandlingene, grunnet i fosteravvik. Og i 2022 var dette tallet 66%. Samtidig med denne utviklingen her, så har vi jo sett da et økt fokus på kvinners autonomi og selvbestemmelse. Kvinners rett til å bestemme over egen kropp og egen helse og privatliv. Dette her er jo rettigheter som er forankret i menneskerettighetene. Vi har også sett et økt fokus på rett til informasjon. Det er jo regulert i flere lover, blant annet pasientrettighetsloven. Informasjon for å kunne ta egen beslutning om det man selv opplever som riktig. Og mange vil jo mene at det er kvinnen selv som best da kan ta stilling til hvilken informasjon hun bør få. Og mange vil også mene at det må være kvinnen som da bestemmer hvorvidt abort skal utføres på bakgrunn av den informasjonen man da får gjennom fosterdiagnostikk. Og hva er det dere i abortutvalget har kommet frem til? Ja, det er mange, mange forslag, men helt kort så kanskje det som man har vært mest opptatt av, det er jo denne grensen for selvbestemt abort. Så vi var 13 i utvalget, og 10 i utvalget foreslår da at grensen for selvbestemt abort utvides til 18 uker. To av medlemmene gikk for å videreføre gjeldende rett, som er da 12 uker, og så var det et av medlemmene som da gikk for at selvbestemmelseretten utvides til 22. svangerskapsuke. Vi har foreslått å endre formålsbestemmelsen i abortloven for bedre å uttrykke de verdiene som abortloven skal ivareta. Og det er jo da kvinners selvbestemmelse, det er da fosterets rettsvern, og det er rett til gode helsetjenester i forbindelse med abort. Det er innarbeidet nå i formålsbestemmelsen. Utvalget foreslått å endre, nedlegge nemndene i nåværende form. Og noe av formålet med det, vi foreslår langt færre nemnder. I dag har vi 23 primærnemnder, og vi foreslår 5-10. Noe av bakgrunnen for det er jo da å ivareta kvinnens rettssikkerhet og transparens. Og vi foreslår også en annen sammensetning da. Bare nevne at når det gjelder fosterdiagnostikk, så foreslår ikke vi noen konkrete lovendringer. Det mente vi lå utenfor mandatet, men vi har en omfattende drøftelse av dilemma som fosterdiagnostikken da innebærer og har ført til. Nå skal jo bioteknologiloven evalueres, så det er kanskje mer riktig å gå inn i dette i sin fulle bredde da. Men det har jo relevans for abort, så derfor så mente vi det var riktig å diskutere dette her på en god måte. Ja, og da, Eirik, da må vi få helt klare til dette. Hva er fosterdiagnostikk? Ja, Mette. Fosterdiagnostikk er jo metoder som gir informasjon om fosteret. Og det kan være egenskaper, genetikk, medisinske tilstander, eller til og med risiko for medisinske tilstander. Og da kan man bruke ultralyd, tidlig ultralyd, eller ulike former for genetisk testing, der NIPT, non-invasiv prenatal test, er det som er en blodprøve av mor, og som er den vanligste nå som kom etter 2020. Og i tillegg så finnes det invasive prøver som brukes for å følge opp NIPT-testen, og da går man inn og tar prøver fra fostervatten eller morkake. Og hva er det man kan finne ut med disse metodene? Ultralyd er jo bildediagnostikk, så da
ser man foster inne i magen, og du kan se antall foster, du kan følge veksten over tid, kikke på armer, bein, indre organ, hjerne, nyre, hjerte, og se om det er misdannelser, større misdannelser i disse. Mens genetisk screening, eller NIP-testen, den brukes i Norge til å lete etter trisomia. Det aller fleste av oss har to sett med 23 kromosom, 23 par kromosom, mens de som har en trisomi har ett ekstra kromosom. Og det vanligste er trisomi 21, som er Downs syndrom. Og så er det også lov i Norge å undersøke for trisomi 13 og 18. Og det her er et tilbud til alle gravide. Og når er det man gjør disse fosterdiagnostiske testene? Det er rundt uke 12 vanligvis. Og dersom man finner noe på tidlig ultralyd eller NIPT, så er det anbefalt å undersøke det her videre med disse invasive testene. Og da tar det litt lengre tid, men stort sett så har alle et svar på testene i uke 16-17, i hvert fall for de aller fleste. Så i dag så vil den gravide få svar kanskje for sent etter dagens abortgrense, men hvis vi da får en ny grense ved uke 18, vil de da få tilgang på den informasjonen? De aller fleste vil ha et svar før uke 18. Og Kari, med moderne fosterdiagnostikk så får vi jo mer informasjon om utviklingsavvik, om alvorlig sykdom, men samtidig så har dere i utvalget anbefalt at det legges mindre vekt på egenskaper ved fosteret, spesielt i behandling i nemnd. Hvorfor det? Utvalget mener jo da at lovteksten bør ta utgangspunkt i kvinnens situasjon og den enkelte kvinnes konkrete utfordringer, og ikke kvinnens og fosterets egenskaper. Vi mener at lovteksten bør utformes slik at den ikke oppfattes som stigmatiserende og krenkende av personer som har den type diagnoser eller funksjonsnedsettinger og deres familie. Så vi mener at utvalget har jo da ment at det bør være mindre fokus på diskusjon om normalitet og avvik. Men mer fokus da på kvinns rettigheter. Og Erik, hvordan er det fosterdiagnostikken er regulert i dag i bioteknologiloven? I dag er det sånn at metoderne som skal være lov å bruke, og virksomhetene, altså de som skal utføre metoden, det skal godkjennes av Helse- og omsorgsdepartementet. Men dagens lov regulerer ikke vilkår for fosterdiagnostikk, eller hva slags tilstander som skal kunne undersøkes for. Det ligger i retningslinje. Og så er det forbudt å teste for kjønn, eller informasjon om kjønn før uke 12. Og så er det forbudt å drive med farskapstesting med enkelte unntak. Og det er regler i Norge, men i våre naboland så kan man finne ut ganske mye mer. Ja, der er det mulig å se etter mange andre slags kromosomavvik, altså antall kromosom, kjønnskromosom. Og så er det også mulig å se etter større feil, altså mangler eller ting som er ting, deler av kromosom som mangler. Og så er det mulig å se etter enkelt gensykdommer, som cystisk fibrose for eksempel. Og så er det mulig teknisk å lese av hele arvestoffet til fosteret ved hjelp av NIPT. Det er ikke veldig vanlig, men det er mulig. Og så er det sånn at utviklingen innen genetisk fosterdiagnostikk, den går fremover. Så det er rimelig å forvente at i fremtiden vil bli mulig å lese av og teste for langt flere ting enn det som er mulig i dag. Og så er det likevel greit å vite at det vil aldri bli sånn at genetisk testing garanterer at du får et friskt barn. Må jeg få legge til som lege. Og med det sier vi tusen takk til Kari Sønderland, leder i abortutvalget og medlem i Bioteknologirådet, og til lege Eirik Joachim Tranvåg, min kollega i Bioteknologirådet. Da må jeg få ønske kveldens debattanter opp på scenen. Olaug Bollestad, leder i Kristelig Folkeparti. Ellen Rønning Arnesen, statssekretær i Helse- og omsorgsdepartementet og fra Arbeiderpartiet, og Maria Bonita Igland, kvinnepolitisk leder i Sosialistisk Venstreparti. Og vi har nå hørt om hva abortutvalget har anbefalt, og om mulighetene som finnes innen fosterdiagnostikk. Gravide kan i dag få mer informasjon om fosteret de bærer på. Mitt spørsmål er da, vi tar dette med en gang, bør de få muligheten til å ta valg om abort basert på den informasjonen? Vi begynner fortest med Bonita Igland. Ja,
Det korte svaret på det er at vi i SV mener at kvinner bør få mulighet til å ta abort, også basert på den informasjonen. Vi har en viktig tradisjon i helsevesenet med å sikre pasienter tilstrekkelig informasjon om egen situasjon når de skal ta viktige valg knyttet til egen helse. Dette mener vi også er nødt til å gjelde abort, for alternativet det vil være å nekte kvinner å ta abort. Og den type praksis finnes i mange land i dag, og det man ser er at man først og fremst nekter kvinner en viktig reproduktiv rettighet. For det andre så vet man fra andre land at det fører ikke til færre aborter, det fører til farligere aborter. Det er også noe Verdens helseorganisasjon fraråder om i deres retningslinjer som kom i 2022. Takk. Olaug Bollestad, bør kvinner få mulighet til å ta beslutninger basert på den informasjonen? For det første så har jeg lyst til å si at den abortloven vi har hatt et stigende rettsvern for barnet, og jeg synes også det er flott det som har kommet inn i retten eller i formålet for dagens forslag, det at barn også skal ha et større rettsvern. Og så mener KrF at spørsmålet blir, hvis en kun skal ta på dette grunnlaget, så blir spørsmålet hva ansvar legger vi på kvinner i tillegg rent etisk. For det er ingen garanti for det om du tar masse tester at du får et friskt barn. Legger vi da et større ansvar hvis de da skal få et sykt barn og velge å beholde det over på kvinner. Så for oss så blir det et spørsmål, hva samfunn vil vi ha? Blir samfunnet sine holdninger til anderledeshet endret når dette alene skal være et kriterie, tenker KrF. Og Arbeiderpartiet? Da gikk vi rett i den modusen på hvordan samfunnet vi skal ha, og jeg mener i hvert fall vi skal ha et samfunn hvor man har muligheten til å bestemme over eget liv. Og jeg synes jo, altså når Kari går rundt med den store NOU-en i lomma for tiden, så jeg, det har jeg også med meg. Fordi det står så veldig mye fint i den NOU-en, så selv om ikke de har gått inn i det som dere snakket om akkurat fosterdiagnostikken, så viser den også på en måte verdien av kvinnens selvbestemmelse på en helt annen måte enn det vi ser av den gamle, litt utdaterte lovteksten som finnes der. Så jeg mener helt bestemt at ja, man skal få lov til å ta muligheten basert på den kunnskapen man har. Jeg tror ikke vi kan løpe bort fra alt det vi faktisk nå ser. Nå kan du høre på de diskusjonene som har vært før i dag også. Kunnskapen kommer, forskningen utvikler seg, og da må vi også gjøre enkeltpersonene i stand til å ta kloke valg basert på den innsikten man har. Så det handler om å lage gode rammer for de beslutningene som skal tas, uten at vi på en måte skal gjøre oss til dommere fra myndighetenes side om hva som er rett eller galt. Nå blir jeg jo karakterisert med en gang som dommeren og mørke kvinner ut fra Arbeiderpartiet, og det er jo ikke så uventet. Men her har vi så til å høre på foredrag etter foredrag, hvor det er balanseganger, hvor det er etiske utfordringer. Og de etiske utfordringene må vi faktisk diskutere. Fordi om du er født frisk også, så er det ingen garanti for at du blir frisk hele livet. Og da blir spørsmålet hva holdninger planter vi til det? Hva holdninger og prioriteringer får vi inn i helsevesenet hvis vi degraderer etter at du har fått en sykdom, for eksempel? Så derfor så er jeg opptatt av at lovverk skaper rammer, og vi kan ikke snakke oss vekk fra akkurat det alvor i den biten også. Og da kan jeg ikke komme oss og si liksom at jeg går i den grøft, og jeg synes faktisk at Arbeiderpartiet går i den grøften nå, og ikke tar inn over seg de etiske vurderinger som vår på alle andre områder inn i denne diskusjonen som Bioteknologirådet har tatt i dag. Og de må vi faktisk lufte og kjenne at det er viktig inn i en sånn debatt og ikke gå i grøftene noen av oss. Ja, altså det er jo ingen her som er mot at vi skal snakke om etiske aspekter ved abort. Det vi SV ønsker er jo en abortpolitikk som bygger på den best tilgjengelige kunnskapen, akkurat sånn som vi har i resten av helsevesenet. Og så må jeg si at jeg synes at KrF seiler med falsk flagg når de begynner å snakke om dette med annerledeshet, fordi at det her handler jo om at de er prinsipielt mot at kvinner skal få lov til å velge å ta abort. Det er jo det denne debatten egentlig handler om, og så seiler de under falsk flagg når de sier at dette her handler om å verne om mennesker med nedsatt funksjonsevne. Jeg må forsvare på den. Jeg synes faktisk det er ganske graverende for å si det rett ut. Du har ikke fulgt med i timen for 5 øre.
KrF har sagt vi vil gjøre det vi kan for å ikke utvide dagens abortlov. Det betyr at vi mener at det som ligger i dagens abortlov, der er det et større rettsvern jo lenger du kommer i svangerskapet enn å klare å ha to tanker i hovedet på en gang. Og da stå og påstå noe annet, synes jeg er ganske graverende. Kan jeg få svare på det? Kan jeg bare forklare at dere ønsker å beholde 12 uker som i dag? Vi ønsker i dag å beholde dagens, gjøre det vi kan for å hindre en utvidelse av grenser for abort. Og det går på at vi tenker at jo lenger ut en kommer i svangerskapet, så legger en et press på kvinner. Vi vet i dag. Altså, du kan gå til både Dagens Næringsliv, du kan gå til Dagen, Aviser Dagen. Det er ikke alltid det som er svaret på alt, men det er kvinner som opplever i dag når de får beskjed om at det er et avvik, som det ble kalt for her, så får de spørsmål hver eneste gang de går på kontroll til langt opp i uke 20, om de er klar over at de har et valg. Da legger vi også et stort press på kvinner. Ja, det kan du riste på, men det er realiteten. Og da tenker jeg, da legger det noen holdninger inn som gjør at kvinner skal ta et valg, som gjør at de tar ansvaret for om de blir en bekostning for samfunnet eller ei. Og det mener jeg er en viktig debatt å ta. Jeg mener man drar hele helsetjenesten over en kam som nok ikke er helt riktig. Altså, man skal alltid vise fram de valgene man har, og man skal også hjelpe hvis man har lyst til å bære fram et barn som ikke er helt friskt. Det er jo noe av det fine som også står i den forslaget til ny lovtekst også. Og når vi også ser det underlaget som ligger der, så handler det om nettopp det at veldig mange har lyst til å bære fram et barn. Det er flere som har lyst til å få barn, men vi er jo også i den situasjonen i samfunnet i dag at flere velger å få det senere. Det gjør jo også noe med samfunnet vårt også, og også alt det vi har hørt tidligere i dag om den kunnskapen og informasjonen som finnes. Det kan vi jo heller ikke bare velge å vente med å ta stilling til fra lovgiverside eller fra en regjeringsside. Vi må ha den kunnskapen som vi trenger for å kunne ta kloke valg. Og så er jeg helt enig med deg, Olag, når det handler om at helsetjenesten vår i stort må jo også bli så god at den klarer å ivareta alle, uansett hvem du er eller hvordan du er. Det er jo det som er hele formålet vårt med å ha en helsetjeneste som skal være likeverdig og tilgjengelig for alle. Jeg tenker jo det er jo noe av det viktigste vi også gjør, så at hvis du velger å bære fram et barn som du vet at ikke blir helt frisk, så skal man jo også da kunne være forberedt på det, sånn at man faktisk får den gode hjelpen fra start. Helt til slutt, før vi går videre til neste spørsmål. Ja, for da er vi jo egentlig innom det som kalles den såkalte sorteringsdebatten. Og jeg vil jo si at det finnes ingen partier på Stortinget i dag som har lyst til å presse kvinner til å ta abort. Men det finnes et parti som har lyst til å innskrenke, og har prøvd å innskrenke kvinners rett til å bestemme over egen kropp. Og det som jeg synes er så provoserende er jo at KrF snakker mye om at det er sortering når det skjer i livmoren, mens det er på en måte politiske prioriteringer når det skjer over statsbudsjettet, når de satt i regjering og kuttet støtten til multihandikappede, uføre, kronisk syke, når de reduserte dagpenger og fjernet feriepenger for trygde, når de gjorde det vanskelig å leve med funksjonsevne, da var det helt greit. Men når kvinner skal få kunnskap og få lov til å bestemme over egen kropp, nei, da er det plutselig problematisk. Det må altså adresseres her. Du får en helt kort kommentar på det, men det må bli veldig kort. Jeg synes du skal ta med deg noe av det som også kom i de nye forslagene, noe av det som faktisk ble endringen. Det var på fosterreduksjon, som også en faktisk velger å bære videre av det som var det vi faktisk gjorde når vi satt i regjering. Så du skal være redelig i det du sier. Og jeg mener at dette er en så viktig debatt, at å diskutere det på denne måten synes jeg faktisk er uverdig. For mange kvinner står i fryktelig vanskelige valg. Og da er jo jeg enig i at de må ha en informasjon, men de må ha en reell informasjon som også gjør at de faktisk får en støtte i å bære fram det barnet de også velger. Og så er jeg faktisk direkte bekymret for at vi kommer inn i en vurdering. Vi har et nytt spørsmål. Ja, men i en vurdering, hva er det som på en måte, hvem blir god nok eller rett nok til å bli, hvem som skal ta de vurderingene, hvem er det som faller innenfor, om du skal velge å ta det vekk eller ei, det blir jo også det store spørsmålet. Og da må vi over til neste spørsmål, for i dagens bioteknologilov så er det helse- og omsorgsdepartementet som godkjenner hvilke metoder vi kan bruke og hva vi kan lete etter. Og Rønning Arnesen, hvis det blir aktuelt å vurdere nye tilstander utover de tre trisomiene, hva er det som er avgjørende i dag? Er det testenes pålitelighet? Er det hvor alvorlig en tilstand er?
Jeg mener ja takk begge deler, og vi mener jo fortsatt at det skal være et faglig grunnlag som er på en måte det som er grunnlaget for hvordan vi fatter beslutninger og sier hva det er som kan gjøres. Så fosterdiagnostikk skal jo ikke være fritt vilt. Det skal fortsatt rammes inn, og vi trenger godt faglig grunnlag før man tar beslutninger om hva som tas inn. Litt som de trisomiene som det ble redegjort for her i stad. Men Bollestad, hvem mener du skal bestemme hvilke tilstander eller hvilke, hva man skal kunne lete etter? Jeg mener at politikere skal få råd fra fagfolk, men til sjuende og sist så mener jeg at det er en beslutning som også må ha en politisk beslutning, fordi dette handler om, selv om ikke Arbeiderpartiet liker at jeg sier det, så vil det også handle om både hvordan vi skal prioritere, det vil handle om synet på annerledeshet, selv om det ikke blir likt at jeg sier det her, så mener jeg at det, de vurderingene må være med. Og så tenker jeg også at det er en vurdering her som nå er det trisomi 13, 18 og 21. Vi må tenke også at her er det personer som også ble sagt fra lederen av abortutvalget, er personer som også har den diagnosen familier i dag. Vi må være kjempenøye med hvordan vi snakker om det, eller hvis vi utvider dette, hva er det vi da utvider, og hva konsekvenser får dette for folk som allerede har den diagnosen. Det er vurderinger vi faktisk må ta med. Eglen først her. Ja, altså vi har lagt oss på samme linje som Arbeiderpartiet, og mener også at her er jo det, vi går god for den dagens ordning med at det er departementet i god dialog med fagmiljøet som avgjør hva man skal lete etter. Og så når det kommer til hvilken tilstand man skal inkludere eller ikke, så er jo det i stor grad et faglig spørsmål, først og fremst, fordi det er fagfolk som har kompetansen til å si hva det er som er alvorlig patologi eller ikke. Men bør det da være et alvorlighetskriterie? Det kan man jo diskutere om det bør være, men igjen, det mener jeg er først og fremst en faglig diskusjon for hva som er regnet som alvorlig nok eller ikke, og ikke først og fremst noe som politikerne skal stå og diktere på Stortinget. Ja, men fortsatt så er det jo sånn at hvis alvorlighetskriteriet ligger der, så må man jo fortsatt få lov til å ta det valget. Mm. Så det er jo på en måte, det ligger jo også i boen her. Og så har jeg også lyst til å si, altså, vi må også ta inn over oss, den, når vi har sett det som skjedde blant annet på tidlig ultralyd og på NIP-testing, det endte jo med at norske kvinner dro til utlandet for å få tilgang til den innsikt man ønsker om sin egen framtid og sitt eget barn. Det er også noe av det som gjør at det tvinger seg fram i den norske helsetjenesten også. Så jeg tenker når vi også har bedt om en evaluering av bioteknologiloven, så handler det også om at man skal ligge litt foran, for vi blir jo alltid anklaget for at lovverket liksom haster etter og sleper på en måte beina etter seg. Men her er vi på en måte da fra litt mer fram i skoa og ønsker den evalueringen. Og den diskusjonen også, som vi vet at Bioteknologirådet blant annet er veldig gode til å løfte opp når man har de etiske diskusjonene som man også trenger. Fordi enhver lov trenger jo også legitimitet til samfunnet. Og det, så har jeg også lyst til å si det at det er litt dårlig gjort å si at ikke vi er for et samfunn hvor det skal være mangfold. Er det noe som er bra, så er det jo annerledeshet og at vi er ulike. Det er nettopp det som gjør samfunnet vårt så utrolig spennende og bra, og det skal vi jo ta vare på. Hvert land har ansvar for lovverket sitt, så jeg mener ikke jeg at vi ikke skal følge med i timen, men alt det som har vært diskusjoner her tidligere i kveld har jo handlet om at vi henger sammen med resten av verden, og det er ikke alt det som er gjort ute i verden som vi vil gå for her. Så jeg tenker det handler ikke bare om abortdebatten eller om tidlig ultralyd eller om NIPT-tester, det handler også om hva rammer vil vi sette her, og jeg tenker at det er ikke sånn at vi bare skal svelle under og tenke at alt det som er gjort internasjonalt er greit, og om folk reiser til utlandet, så er det et valg folk tar, men den menige mann i Norge har jo ikke gjort det. Det har vært et fåtall i forhold til alle de som også har gått gjennom svangerskap i Norge, så det kan jeg ikke bruke som et argument, tenker jeg. Men du har blant annet trukket frem trisomi 21 i de innleggene du har skrevet i forkant av dette. Mener du at trisomi 21 og 13 og 18 er lik at de bør behandles på samme måte? Nei, men jeg husker der er jo veldig ulike meninger om trisomi 18 og 13 også. Altså, forskning var tidligere mye mer på at dette var ikke egnet til liv. Så har vi jo så det med både folk fra regjeringsapparatet nå, som har så det i seminar på Stortinget, hvor vi har hatt både foreldre og helsepersonell og forskere inne, som har vist at noen av de har også gode liv. Så vi kan ikke si at ting bare er det ene eller det andre, det er poenget. Og det samme tenker jeg for trisomi 21. Og tenk
tenker at mange av de ikke har gode liv. Det tror jeg faktisk, det har de, og da må vi ta med det også i den debatten vi er i. Og så vet vi jo at når han har åpnet opp for det i mange andre land, så har det vært en sterk reduksjon av barn født med trisomi 21, for eksempel. Og det samme ser vi jo tendensen til i vårt eget land, og da gjør det en hva syn vi har egentlig, og på det tenker jeg. Nei, jeg har bare lyst til å si det. Altså, hverken du eller jeg kan jo bestemme hva som er et godt liv for den enkelte. Og det vi har sett i Danmark for eksempel, hvis ikke jeg husker helt feil, så ser vi at det man har fått til inne på sykehusene her, er jo nettopp en veiledning og en kompetansetjeneste for blant annet foreldre med Down-syndrom som kan få lov til å komme inn og fortelle hvordan det faktisk er. Og det er jo nettopp det også den nye abortloven legger opp til, er jo nettopp den veiledningen og hjelpen hvis du velger å bære fram et barn som ikke nødvendigvis er helt etter på en måte normalen heller med de antallet kromosomer som man ikke har hvis man har 13 eller 18 eller 21 da. Og jeg må bare si, altså, de fineste folka man vet om er jo de som har et barn med Down-syndrom eller de som lever med det selv. Vi vet jo også at det handler om at velferdsstaten vår er såpass godt rigget også, at vi klarer å ta vare på det mangfoldet vi har. Og det er jo det jeg tenker vi også skal verne om, både når vi har en ny diskusjon om abortloven, og også når vi snakker om hvordan helsetjenesten vår skal utvikle seg. Når det gjelder det som Danmark også gjorde med veiledning, med besøksfamilier, så var jo det noe KrF faktisk foreslo og la inn i budsjettet med, som dere valgte å ta vekk, men som foreldre etterspør for å få et annet svar på hva det betyr å bære fram et barn med for eksempel trisomi 21, så betyr det at de får møte folk i stedet for Google for et annet svar enn det medisinske svaret. Det valgte dere faktisk å ta vekk, som ga en reell mulighet for foreldre til å ta et annet valg, som var en bønn fra foreldre selv. Så en må jo på en måte klare å møte de spørsmål og de behovene som er uten å enten ha et medisinsk valg og jobbe i helsevesenet selv, men også ha et menneskelig svar på det valget de skal ta. Altså, det er jo ingen som er mot at man skal gi god oppfølging til barn som har ulike funksjonsvariasjoner. Det er jo akkurat det både Arbeiderpartiet og SV har snakket om her, at vi er nødt til å ha en god velferdsstat. Det jeg synes er paradoksalt her igjen er at du snakker konsekvent kun om denne såkalte sorteringsdebatten når det handler om livmor, og så hopper du på en måte bukk over at dere peker på nå et parti til neste stortingsperiode. Der nestleder nylig gikk ut og snakket om unge som ikke kan jobbe som født ufør. Det synes jeg er en langt mer splittende og skummel retorikk enn at vi driver og diskuterer at kvinner skal få lov til å få tilgang på kunnskap om eget svangerskap. Alternativet er jo at vi får en todeling i helsevesenet, der de som kan kjøpe seg til mer kunnskap, får mer kunnskap om egen helse. Det mener jeg er en langt mye mer større trussel for helsevesenet. Jeg må bare kommentere. Jeg har ikke brukt ordet sortering overhovedet. Det er du som har brukt. Det er punkt 1. Punkt 2, så sier du at alle skal ha muligheten, men der ligger forslag på at det skal bli tilgjengelig for alle med en IPT-test, så skal det koste en ganske mange tusen kroner. Så en kan jo spørre om tilgjengeligheten er sånn som du egentlig sier. SV gikk nylig ut og kritiserte også at NIPT i dag er alt for dyrt, og det igjen bidrar jo nettopp til den todelingen av helsevesenet. Vi mener at lommebok skal ikke avgjøre hvilken kunnskap du har om helsen din, og i hvert fall ikke svangerskapet som du bærer. Sånn at vi mener jo at NIPT burde være gratis. Ok, men i fremtiden, og allerede i dag i utlandet, så kan vi allerede få vite veldig mye mer om fosteret, og stadig tidligere i svangerskapet. Vi har snakket om hva som skal være lov i Norge, det kan vi regulere selv. Men hvordan skal vi forholde oss til det at det er bare å reise over til Sverige, så kan du teste for veldig mye mer? Det kan begynne med den NIPT-tilnærmingen også. Det er også noe av hensikten her også, at alle skal få den muligheten også, at ikke man må reise til Sverige for å ta testen. Så vet jeg at det har vært en sånn stor prisdiskusjon der også, hvor Aftenposten gikk ut med noen tall som var langt høyere enn det som egentlig kommer til å bli prisen også, så der har man jo ikke landet helt. Men det jeg også tenker er viktig er jo at hvis man kommer med en test fra utlandet også, er jo at den norske helsetjenesten også kan benytte seg av den informasjonen for å veilede den gravide også. Så betyr jo ikke at man skal avvise det de sitter på av kunnskap, og det tror jeg også er viktig, for det vil jo også bli å støte fra seg de som kanskje sitter med litt opprivende informasjon om hvordan fosteret har det, og hvordan svangerskapet kanskje kommer til å arte seg fremover.
Og så er det jo også sånn at helsepersonell kan jo også da si at her vet vi for lite, denne testen ikke god nok, da vi tilbake på det du snakket om med tanke på kvalitet og så videre. Så jeg tenker også at helsetjenesten vår skal være rigget for det aller meste, og ta imot og hjelpe de kvinnene som kommer. Og det er også nettopp derfor det så viktig at vi får på plass den der gode veiledningen rundt den gravide. Uansett hvor du har hentet kunnskapen din, så skal du være trygg på at den norske helsetjenesten helt i front, og at den faktisk klarer å veilede og hjelpe deg med det du trenger. God veiledning jeg helt enig i. Og så blir spørsmålet, spørsmålet ditt var, hvis du kan kjøpe tester andre plasser som gir enda større svar. Hvis den ikke har noen på en måte regnsvar du kan en gang få, altså det ble jo også sagt her tidligere, det gir mange svar, men du har ikke alltid løsningen, så må vi jo også diskutere den utfordringen det gjør med å få så mange spørsmål og så lite svar. Det er jo også en utfordring for å få et barn som du vet en gang kan få, for eksempel. Det skaper også et ansvar både for foreldrene, men det kan også skape ting hos den personen som skal leve med dette ettergang. Så jeg tenker vi må være bevisst på både hvordan vi bruker tester og hva det påfører både det barnet som eventuelt blir født med en test på forhånd, men også de valgene som blir vanskelige for, enda vanskeligere for mange av de kvinnene som skal ta et valg. Nå får du siste ordet. Ja, så det alltid stas. Dette viser jo igjen hvorfor det så viktig at kunnskapen må være tilgjengelig for alle, og at det faktisk ikke kan være avhengig av lommebok eller ikke. Og jeg tror vi alle egentlig enige om at det for dårlig oppfølging av den gravide i dag i møte med en del fosterdiagnostikk. Og da tenker jeg det også viktig å huske på at det ikke alle sammen som har en bakgrunn i helsevesenet som kan tolke disse testene, eller som forstår hva betyr det at det for høyet risiko for å for eksempel utvikle ulike former for funksjonsnedsettelser. Hva innebærer egentlig det? Sånn at det å kunne gi god veiledning uten å rette noen moralsk pekefinger, det tenker vi viktig. Og med det så må vi si tusen takk til Ellen Rønning Arnesen, statssekretær i Helse- og omsorgsdepartementet og fra Arbeiderpartiet, Olaug Bollestad, leder i KrF, og Marita Bonita Igland, kvinnepolitisk leder i Sosialistisk Venstreparti. Da var vi så heldige å få, servert en debatt med litt nerve. Så tusen takk for det. Det er jo en viktig debatt. Det ble sagt, det dere enige om. Dere var også inne på at kunnskapen kommer, og hvordan skal vi lage rammer for dette, var vi også enige om. Og hvilke etiske utfordringer er det vi ser foran oss som kommer som følge av det, og som vi må ta stilling til, ble også nevnt i diskusjonen. Og så sa statssekretær Ellen Rønning Arnesen at vi i Bioteknologirådet kommer til å ha dette som et viktig tema i det neste året. Vi skal evaluere den nye, eller loven da, og se på føre til debatter og komme med uttalelser knyttet til akkurat det. Så det er ganske sikkert. Men det er mye som skjer på denne fronten som ikke er sikkert. Og det betyr, Petter, at vi igjen skal begynne å se inn i spåkulen og finne ut av, spekulere litt, kanskje vite litt, hva det som vi kan forvente det neste året. Så vær så god, Petter. Ja, tradisjonen tro, så må vi spå litt om hva vi, de fagansvarlige, tror at teknologien vil bringe i år som kommer. Så da må jeg be sekretariatets fagansvarlige komme tilbake på scenen. Nå ble jo dette en ganske brå overgang fra delvis ganske alvorlige tema til litt mer sånn drodling om hvordan vi ser på teknologien fremover. Eirik, tenkte du skulle begynne i medisin. Ja. Det din spådom for 2024? Jeg bommet jo litt tidligere, så nå kjører jeg litt safe. Er det safe? CRISPR, den første CRISPR-medisinen ble jo godkjent i fjor. Det hørte vi litt om tidligere. Og det finnes jo mange studier pågående med CRISPR mot blodsykdommer, mot kreft,
Men den kanskje aller mest spennende, den på studiene, eller flere studier, pågår mot HIV. HIV-viruset, det er et virus som inkorporeres i blant annet immuncellene i kroppen, og gjør det veldig vanskelig for kroppen å bekjempe. Men nå er det allerede gjort studier på mus, rotte og ape, som har vist at CRISPR kan klippe virus-DNA i cellene, og dermed deaktivere sykdommen. De første tre pasientene fikk CRISPR-behandling mot HIV i fjor i USA, og de resultatene fra den studien er ventet i år. De tror det er positive, og derfor så tør jeg oss på at CRISPR kurerer HIV. Anne-Marit, du som ser på det ikke-medisinske bruket på mennesker. Ja. Du spør noe innenfor politiet. Ja. Norsk politi løser kriminalsak med familiesøk i eget DNA-register. Fordi norsk politi har et DNA-register med straffedømte, hvor det nå er 120 000 DNA-profiler. Og om politiet har en ukjent DNA-profil fra et åsted, så kan de søke i det registret her, og så får de opp hvis det er direkte treff, altså hvis det er samme person. Men Kripos ser nå på fordeler og ulemper med et nytt analyseverktøy. Og det verktøyet vil gi treff hvis DNA-profilen er i nær familie med noen i dette registret. Men en slik mulighet for utvidet søk i politiets DNA-register, det må først politisk behandles før politiet kan ta det i bruk. Ja. Og Stine, du ser litt på det som har med, ja, for noen vi har blitt kjent med alle sammen, kraften i informasjonsteknologien, datamaskiner. Kan vi, hva tenker du om det? Ja, kanskje kombinert med litt hjernebiologi. For vi har sett de siste årene flere eksempler på at grensene mellom biologi og hjernens biologi, kunstig intelligens og datateknologi viskes litt ut. Og forskerne snakker nå både om organoide intelligens, som er et nytt forskningsfelt der man begynner å bruke ekte hjerneceller til å prosessere informasjon. Og de snakker om neuroteknologi, teknologi som overvåker eller samhandler med hjernen på ulike måter. For eksempel for å behandle neurologiske sykdommer. Og i slutten av januar så fortalte Elon Musk at selskapet hans Neuralink, de har satt inn en hjerneskip i den første pasienten, og dette skal da gjøre pasienten i stand til å styre en datamaskin ved hjelp av tankene. Så da gambler jeg på at denne faktisk virker, og at året 2024, det blir det året da elektronisk telepati ble virkelighet. Håvard, genteknologi, er jo GMO og så videre, er jo det du er opptatt av, i likhet med mange andre her, og det har jo vært lovende og lovt mye de siste årene, hatt forventninger. Mm. Tror du det skjer noe konkret neste år, som berører oss som forbrukere, for eksempel? Ja, jeg tror det. For at akkurat nå så skjer det en ganske spennende prosess i EU, hvor det diskuteres at enkelte GMO-er skal unntas dagens GMO-regelverk. Og siste vendingen i historien kom for noen dager siden, hvor EU-parlamentet har blitt enige om et nytt forslag for en spesiallovgivning angående genredigerte planter innenfor arten. Altså en type tidligere GMO-planter er foreslått til omtrent sidestilles med vanlige planter. Men hvordan det skal skje, det er jo avhengig av de politiske forhandlingene som nå skjer, og det er jo kanskje litt vanskelig å spå om det eksakte resultatet, men jeg gjør et forsøk, og jeg spår at EU kommer til å vedta den nye spesiallovgivningen, og at ganske kjapt etter så tror jeg at Norge kommer til å følge i fotsporene. Så min spådom er altså at sett ut fra EU-lovgivningen vil ikke lenger enkelte GMO-planter være det GMO-planter var innen årommet. Og da fikk vi bevis for at Håvard også denne gangen går all in og legger en relativt omfattende regulatorisk prosess i bunn, i motsetning til Eirik, som kjører litt mer safe. Så da takker vi
fagekspertene for spådommene, og de som lurer på hva som måtte skje, de må komme tilbake til neste år og høre på om det faktisk skjedde. Så da må vi gå inn for avslutning, Marianne. Det må vi, og da gjenstår det for meg å takke. Jeg vil takke dere, alle dere som har bidratt på scenen her, til å by på deres kunnskap og innsikt og synspunkter. Tusen, tusen takk til alle som har bidratt. Og tusen takk til publikum som møter opp og kommer og hører på disse spennende temaene. Det gjelder både dere i salen og dere som er på å følge med på stream, og også etter hvert ser de i opptak. Og så vil jeg takke alle som jobber teknisk her med å realisere sendingen og få til lyd og bilder. Så dere som jobber på Domus Biblioteka, og for at dere har strømmet dette. Døvetolkene, tusen takk til dere. Og så vil jeg takke sekretariatet som nok en gang har laget et godt program som er spennende å høre på og som er interessant både for de som kan mye om disse litt kompliserte temaene, men også alle oss andre som er veldig nysgjerrig på hva som skjer innen dette spennende naturvitenskapelige feltet som vi dekkes. Så tusen takk og vel hjem til alle sammen.